ble jeg altså både glad, rørt og fryktelig nervøs når jeg ser på dere. Omtrent, ja, kanskje ikke så mange en gang, jeg taler til i løpet av et år, der jeg reiser. Og så den tekst som jeg skal ta, som jeg, ja, som jeg ikke har talt over før, sånn, og grunnet mye på, men jeg kommer ikke helt fri at jeg ikke skal ta den teksten. Fra andre kongebok 18, men jeg kjenner trang til å be ditt første. Kjære Jesus, du ser den åndskamp vi er i. Du vil at alle her skal bli frelst. Men noen annen åndsmakt så vil at alle her skal gå fortapt. Og Jesus, jeg ber at du må vinne. Bruk nå dette møtet. Gi de av ditt ord, sånn at de fikk nå fram og finne veien. Amen. Teksten skal lese to vers fra kongebøkene, andre kongebok 18, om, fra historien om Hiskia. Et vitnesbyrd om han. Han la ned offerhaugene, slo i stykker billedstøttene og hogg ned astartebildene. Og knuste den kobberslangen som Moses hadde laget, for like til den tid Herren hadde Israels barn brent røkelse for den. De kalte den Nehushtan. Hiskia satte sin lit til Herren, Israels Gud. Etter ham har det ikke vært hans like blant alle Judas konger, heller ikke blant dem som hadde vært før ham. Han holdt fast ved Herren. Han vek ikke fra ham, og han holdt hans bud. Det to ord som jeg hadde lyst med skulle få lys over gjennom denne teksten. Kanskje de to viktigste ordene, det er ordet omvendelse og tro. Omvendelse og tro. De ordene der, er de ordene som Jesus sa til disiplene dere skal reise rundt og forkynne. Det er to aller viktigste ordene som vi fikk høre i dag på bibeltimen. Lær meg, Herre, din vei. Og Guds vei for deg går gjennom de to ordene. Omvendelse og tro. Alle sammen. Og de to ordene må ikke bare hoppe over det ene og bare ta det andre. Vi må ha begge ordene med. Bibelen bruker begge ordene. Omvendelse og tro. Tro uten omvendelse fører deg ikke inn på veien. Omvendelse uten tro er heller ingen sann omvendelse. Så, og de to virker sammen, omvendelse og tro. Og så skal vi se litt på det i den teksten som nå vi har foran oss. Det var en åndssituasjon. Bare for å si det, disse ordene, på en måte så er det noe som Herren befaler deg, venn om og tro. Samtidig er det noe som Gud må virke i deg. Det er en forandring i ditt hjerte som bare Gud ved sin ånd kan virke. Men det er derfor det er så fint med denne samlingen her. Det er nettopp på sånne steder hvor vi forkynner hans ord, hans ånd er virksom, og kan både skape han for første gang, og så kan han holde den omvendelsen og troen levende. For det er like viktig. Men det var en åndssituasjon her. Altså en situasjon som Bibelen beskriver. Men det finner vi i kapitlet foran. Jeg hørte i bibeltimen som sagt, lær meg, Herre, din vei. Den vei som de hadde lært, den vei som de gikk på nå,
Den hadde de ikke lært av Herren. Det står i vers 8 i kapittel 17. Og de vandret etter skikkene hos hedningefolket. Der hadde de lært den vei de nå gikk på. De hadde en kilde til lærdom, en læremester til, og etter de skikker som Israels konge hadde innført. Det var omtrent det samme, for de var veldig preget av verden. Det var jo forkynnelse, men den forkynnelsen, skal du høre hvordan de beskriver den. Det var religiøst altså. De hørte forkynnelse. Og Israels barn tildekket Herrens ord, Herren sin Gud, med ord som ikke var rette. Han tildekker Herren med ord som ikke var rette. Jeg så en undersøkelse en gang av studenter som kom til, jeg husker ikke hvilken by det var, men det var en sånn studentundersøkelse. Så skulle de finne seg en forsamling, et eller annet plass å gå. Og så ble de spurt hva var det de legger vekt på når de skal finne seg en forsamling å gå i. Så kom forkynnelsen på 7. plass. Det var så mange andre ting som var mye, mye viktigere enn forkynnelsen på det stedet. Det sosiale, musikken, jeg husker ikke alle de punktene som var foran, men altså, jeg husker i alle fall at forkynnelsen kom som nummer 7. Og hvor det er viktig at du får høre ord som er rette. For ditt gudsbilde og ditt tro, det dannes av det ord som du hører. Og så, etter hvert så ble de veldig begeistret for denne forkynnelsen som tildekket Herren. Ikke åpenbart det som så hva man var. Fikk ikke et møte med Herren gjennom forkynnelsen. Men det var ord som tildekket. De begynte å like han. Det var den forkynnelsen de ville ha, så står det i vers 14. Men de ville ikke høre, står det om profetene. Og så står det videre, vers 32. Altså det var et hedenskap, men de fryktet også Herren. Det var en blanding. De hadde lært noe ifra verden, noe ifra Israel, og så hadde de lært noe av Herren. Så har det altså en sånn en blanding som gjorde, og dette hadde jeg lyst til å om jeg kunne få sagt det så sterkt jeg kunne. De trodde de hadde Gud med. Men Gud var ikke med dem. De hadde Gud imot seg. Og det er noe av det vondeste jeg kan tenke på, mennesker som tror at Gud er på deres side. Ser han likevel imot. Så det lå meg litt på hjertet, at det kunne få være spørsmål som jeg fikk stille oss. Så kom altså Hiskia, og så riva ned tre ting. Tre ting som gjorde at Gud hadde imot dem. La oss se litt på de tre tingene som altså jeg leste. Det første, og det hadde jeg lyst til å si, omvendelse på mange måter, å miste noe. Det er noe Herren tar ifra deg. Noe som er godt han får ta ifra deg. Og det første som han som Hiskia tok ifra, og det står, her at han la ned offerhaugene. Han la ned offerhaugene.
ikke så veldig sterkt verb, men han la ned. Han sa, nå skal vi slutte med dette. Det var altså noen offerhauger. De hadde kommet med en okse, kanskje. De hadde kommet med noe som kostet de ganske mye. Og så hadde de offret denne oksen på en haug. Det var en annen offerhaug som Hiskia ikke rev ned, men han bygde opp. Det var offeret i tempelet. Det står det i 2. Krønikerbok 31. Det renset han, det bygde han opp. Den hedenske tenkningen av offertenkning, de hadde jo lært av hedningene dette, så hadde de litt fra Gud og litt fra Herren. Og den hedenske måten å tenke på offer, det var at det var en Gud, en Gud som trenger et offer for at du, for han skal høre på deg. For at du skal få Guds oppmerksomhet, for at du skal bli hørt, for at du skal få en Gud som på mange måter ser i nåde til deg, så kreves det et offer. Og den tanken er så nær. Og jeg tror om ikke du, om du holder deg et stykke ved en stund borti fra Guds ord, så overtar den tanken fullstendig i ditt liv. Gud blir en Gud som egentlig er langt vekke, og som er, ja, gjennom mitt liv og mitt kristenliv. Ja, det står i en sang, jeg synes det er en fin sang, jeg vil ikke ta et oppgjør med den sangen, men den kan misforstå, sånn er det med alt. Jeg vil gi deg, o Herre, min lovsang. Forstår man rett, så er det helt rett. Men det kan også bli liksom et offer. Et offer jeg gir. Nå hører du min lovsang, Gud. Nå må du vel se til meg. Nå ser du min bibellesning. Det er slitsomt. Men det var altså et offer som Hiskia ikke rev ned, og det var det i tempelet. De skulle altså ikke offre på alle hauger. De skulle bare offres ett sted, og det var i tempelet. Og det skulle de ikke offre selv, men det var prestene skulle offre i stedet for deg. Og det offer skulle peke på Jesus. Mens alle offerhaugene, så var altså, det var noe som egentlig var et gjerningsstrev. En Gud som krevde offer. Og så ble det altså lagt ned. Hiskia la de ned. Og hvor godt å få legge vekk de offere. Omvendelse, det er noe frigjørende godt, det ser du. Det å bli kvitt noe. Noe som er godt å bli kvitt. Det er godt å bli kvitt offerhaugene. Og få bytte den ut med det ene offer. Jesus Kristus. Det er slitsomt når kristendommen blir stadig nye offer, så Gud kan se i nåde til meg. Og få bytte det ut, og få legge det ned, og så får jeg heller se på det ene offer. På Jesus. Og så bruker den litt sterkere verb. Det står her, hogg ned. Hvis la ned offerhaugene, og nå er det akkurat som at temperaturen hos Hiskia stiger. Nå bruker han økser, og så hogg han ned av starte bildene. Det hadde de fått, som sagt, fra Israel, men Israel hadde fått fra Jezabel, fra nord i Libanon-området. Og så hadde de bygd seg noen bilder av Astarte. Hedenskap, egentlig. Og vi mennesker med like mye, like veldig godt, bilder. Men Gud hadde sagt de skulle ikke lage et bilde av Gud. Så nå har ikke vi heller bilder av Gud, men vi kan ha bilder av Jesus og Peter og sånn, men Gud skal vi ikke lage bilder, vi skal tegne et bilde for hverandre gjennom ord. Du skal dannes et bilde inn i ditt hod, inn i ditt hjerte av Gud, ved det ord som forkynnes. Straks jeg prøver å begynne å tegne Gud for deg, så bare ødelegger det bildet. Det skal forkynnes et bilde av Gud.
Og nå hadde de tegn, hadde de byttet det ut med et bilde, og det var et bilde av Astarte. Og vi i en tid hvor hedenskap, rent hedenskap, altså avgudstyrkelse. Når jeg vokste opp, så var det liksom avguder, det var noe de hadde i Afrika, noe de hadde i Japan og sånn. Men i dag er ren avgudstyrkelse, altså gjennom religionene, blitt noe som flommer over oss. Det var litt sterkt å lese, synes jeg. Det var i NRK det står. Da hadde de offret en sau på Tromsø stadion. Det var i 2002, stod det, for at Tromsø skulle vinne flere fotballkamper i eliten. Og de vant. De hadde tapt masse før, så offret de en okse, og så vant de masse etterpå. Ja, det er mye. Jeg skal ikke si så veldig mye om den avgudstyrkelsen, men det kom inn over oss gjennom hinduisme. Husker jeg, som jeg talte mye til, oppe i Kvinnherad, gifta seg med en muslim, og så ble jeg i dag jeg muslim. Det finnes noen av deg, hvor en får ren hedenskap og blandes, og mange kan blande dette inn i kristen tro også. Og det er de mest redde for. Men du har religionene, men du har også noe som er kanskje enda farligere, for det er vanskeligere å avsløre det ideologiene. Klarte dere å høre hele det lange ordet? Ideologiene. Må liksom ta sats for å si det. Jeg holder på å lese en bok nå om sånne ideologier og filosofer og sånn. Hvis du skal ta det. Jeg må si, jeg er så imponert av mange filosofer. Hvor mange vanskelige ord de kan komme på for å si noe veldig enkelt. Så det er fryktelig vanskelig å lese, men jeg liker det litt. Men jeg skal si det, prøve å sortere ideologiene i to nå. De som er kanskje aller sterkest, og som er farligast kanskje for oss. Den ene kalles for modernisme. Jeg skal ikke si mye om det, for jeg hadde så lyst til at alle skulle klare å forstå det til med de som var 10 år. Men det kan liksom sorteres i to, modernisme og det som kan kalles for postmodernisme. Men jeg skal si det veldig, prøve å si det så enkelt, men jeg prøvde å finne de enkleste ordene jeg kom på. Og det er, for modernismen så er det fornuften som er blant måte av dens Gud. Det som er fornuftig, det vil jeg tro på. Den øverste myndighet i mitt liv, den sitter her. Opp i hodet mitt. Det som jeg synes er fornuftig, det synes jeg, det vil jeg tro. Og det har gjort veldig mye bra, den fornuften. Han har lagt jernbaner, han har lagt elektrisitet, han har lagt biler, han har lagt datamaskiner, så han er ganske bra det verktøyet her. Men det følte noe med den ideologien der. Det var at Gud, han ble ikke borte. Ikke helt. Men han ble parkert langt, langt distansert i et hjørne. Han har ingenting med mitt liv egentlig, og med denne verden og skapelsen. Han er liksom langt, langt der borte. Ikke noe du trenger bry deg særlig med. Den Gud, altså, den religion eller ideologi, den puster meg inn. Jeg har lyst til å si, hver gang du ser en film, til og med når du leser en så uskyldig bok som Anne-Kat Vestli. Ingenting galt med den, jeg har lest den for mine barn, men vi skal være klare over det. Det finnes ingen Gud i de bøkene. Gud er borte. Gud er borte. Og så blir det sånn. Gud finnes, men han er kanskje langt borte. Det er ikke noe jeg tenker så særlig mye på.
Og så får du etter hvert en gudsbilde inn i ditt hjerte og i ditt hode, at Gud, han er langt borte. Det er fornuften som teller. Mine valg, det tar jeg basert på min fornuft. Så rett og galt. Gud er langt borte, ikke sant? Når jeg hisser meg opp hjemme. Gud er langt borte. Han sitter ikke ved siden av meg med min datamaskin, ikke sant? Han er langt borte. Jeg tar noe i skapet som ikke var mitt. Gud er langt borte. Gud er liksom ikke en du forholder deg til. Jeg hadde så lyst til å si, det er en av Gud. For Gud er ikke langt borte. Han er deg meget nær. Det er ingen som ser som han. Det er ingen som hører som han. Det er en ideologi til som heter postmodernismen. Den kom liksom etterpå. Post betyr etterpå. Den går jo ikke dybden på dette, men der er det ikke fornuften. Det har de flyttet liksom guden herfra til her. Og det er følelsen som forteller meg hva som er rett og hva som er galt. Hva jeg føler. Det er jo kan ha en gud. Men det er den gud som jeg føler er rett. Jeg var på en øy, prøvde å invitere til møte, og hadde invitert, og hadde invitert, men ingen kom. Og dessuten ble jeg så vond om hjertet at jeg måtte gå til noen som var i bygda der, og så sa jeg det. Jeg spurte, kan dere ikke komme inn på møte? Nei, sa de, ville ikke det. Så måtte jeg bare sukke. Guds tro står ikke sterkt her på øya, sier jeg. Guds tro står ikke sterkt. Jeg tror han merket sorgen i stemmen, i spørsmålet. Så sier han, nei, det er kanskje sant. Og så var det en som sa det, sier jeg, ja, som hørte på, og så sier jo det. Litt fornærmer hun da. Ja, vi har vår tro, sa hun. Vi har vår tro. Det er postmodernistens Gud. Vi har vår tro. Blanda litt. Miksa litt. Litt der, litt der. Sånn føler jeg sant, og det føler jeg sant. Og så er det egentlig du som er øverst, ikke sant? Og så, det er ikke en Gud som du står skyldig overfor. Det er ikke en Gud du trenger å rope om nåde for. For du har laget han selv. Du har designet han selv. Det er en avgud. Frelse deg ikke. Kan skape litt fred i ditt hjerte, men ikke fred med Gud. Derfor var Hiskia harm. Han knuste de. Tok ok økse og knuste disse bildene. Og det er derfor, fordi at han ville bytte det ut, for det som er omvendelse, det er å miste noe. Og miste, først offerhaugene, og så miste de disse avgudsbildene, og det er godt om du kan miste ditt avgudsbilde. For det er et annet bilde som er så mye skjønnere, som han vil gi deg og rette blikk imot. Den tredje ting som synes er kanskje vanskeligst, den har grunnet mye på, jeg håper ikke sier noe feil om det. Men nå ble altså Hiskia enda mer sint. Noe som ble, for nå står det ikke bare at han hogg ned. Nå står det at han knuste. Jeg vet ikke hva, om du har kastet noe i bakken, så det knuste. Men dette var altså så farlig, at nå tok han det og knuste, det står det. Og det han knuste, det var noe som var 700 år gammelt, veldig verdifullt. En kobberslange. Nehustan kalte de han. Det var den samme slangen som Moses hengte opp i ørkenen.
Og som berget de fra slangebittene. Som Gud sa når de ropte at de må ta vekk slangene. Nei, ta ikke vekk slangene, men i stedet for at dere skal dere få henge opp en kobberslange. Og så skal dere få se på den, og så skal dere bli i livet. Et skjønt Kristusbilde som Jesus selv bruker overfor Nikodemus, like som kobberslangen ble hengt opp, så skal jeg bli hengt opp. Så skal vi få se på han, og så skal vi få bli i livet. Denne brente de røkelse for. Det er kanskje det bare sånn relikvietro han tar oppgjør med her. Det har jo vært masse av det opp gjennom tida, hvor de har liksom en liten flis fra Jesu kors, og så liksom driver de litt av gudstyrkelse med den flisa. Så kommer de reisende over hele verden for å kjøre for å liksom tilbe den flisa, som ikke sikkert er av Jesu kors engang. Andre, de har en bibel som de driver litt av gudstyrkelse med. De leser ikke igjen, men de har bare noe under puta si, for det er en slags trygghet å ha bibelen under puta. Men jeg tror egentlig ikke det er bare sånn vi skal tolke dette. Dette var egentlig et bilde på Guds frelse. Dette var Guds nåde, nådes handling i Israel. Og jeg har tenkt sånn, for du arresterer meg om jeg tenker feil. Men Guds nåde kan misbrukes. Guds nåde kan misbrukes. Til og med Kristus, til og med korset, kan misbrukes. For her ble det brukt som et liksom... Ja, de hadde litt hedenskap, og de hadde litt offerhaug, og de hadde litt av hvert. Og så ble dette brukt som en slags, ja, godkjenningsstempel på alt. Guds budskap om Guds nåde, og nåde kan også få et annet innhold. Ordene kan begynne å bety noe feil. På det viset at de... Ja... Du beskytter deg imot Gud. Gud vil kalle deg til omvendelse. Du bruker Guds nåde til å beskytte deg imot Guds kall. I stedet for at du skulle reise deg opp ifra ditt fall, så beskytter du deg med ord om nåde og kjærlighet, for du vil ikke ha Guds lys inn i ditt liv. Du vil ikke ha omvendelsesbudskapet inn i ditt liv. Jeg vet ikke om dere skjønner hva jeg mener, men det går an å bruke Guds nåde til å verne seg imot Gud. Verne seg imot sannheten. Det er et Guds bilde som ikke er sant, men du vil holde fast på det. Og Gud er jo nådig. Det går nok bra. Det er en synd som du ikke vil inn i lyset med. Men det går nok bra, det. Gud er jo nådig. Og så bruker du Guds nåde til å unngå sannheten. Når Guds nåde brukes til å verne seg imot Guds ord, Guds lys, da ble Hiskia rasende. For det var det fineste av alt. Kobberslangen ble brukt til å forsvare denne blandingsreligionen. Altså omvendelse, det er å miste noe. Det er å slippe noe. Men det er godt å slippe det, egentlig. Fordi at det er det Gud vil gi. For det er ikke omvendelse, må aldri forstå alene. Omvendelse og tro. Og det som står så fint med Hiskia. Hiskia satte sin lit til Herren.
det er det han vil gi i stedet for. I stedet for offerhaugene, som er så slitsomme. Du aldri vet om er gode nok. Så skal du få sette sin lit til Jesus. I stedet for det gudsbildet som du lager deg ved din fornuft og dine følelser eller den verden, så skal du få gå til Guds ord. Så skal du få lov til å lære Gud og kjenne den sanne Gud. Og i stedet for den nåde som du verner deg mot Guds kall, så skal du få slippe Guds lys inn i ditt liv. Så skal du få merke hvordan Guds nåde reiser deg opp. Den sanne nåde. Jeg står for Gud som allting vet, og slår mitt øye skamfullt ned. Sånn er det når du får møte den sanne Gud. Jeg står for Gud som allting vet. Ikke, han er ikke langt borte, han er meget nær. Jeg står for Gud som allting vet. Slår mitt øye skamfullt ned. Å, hvor godt nåden smaker da. Den blodkjøpte nåde. Den dyrkjøpte nåde. Og så sier han, du skal som Hiskia få lov til å sette den lit til meg. Hiskia, skal vi høre det fine vitnesbyrdet om Hiskia. Hiskia satte sin lit til Herren. Han holdt fast ved Herren. Han vek ikke fra ham. Og han holdt hans bud. Det var ordet til dere i dag. Ditt ord er sannhet. Hellige oss i sannheten. Amen.